Lansert på en konsert for ikke så lenge siden som NRKs svar på rockebølgen 1988. Hvorfor det? Det har sin enkle bakgrunn I at vi vant ungdommens radioavis rockemønstring, som omfatter alt 200 band over det. Og det har brakt dere videre? Ja, vi står her. Et skritt videre. Hvordan rockemiljøet på Kongsvinger hvor dere kommer fra? Nei, det lite, men godt. Det stadig voksne. Det stadig flere og flere yngre, om ikke akkurat de blir musikere, så kjøper de plater og like god musikk. Dere skrev I brevet til oss at dere gjerne ville på fjernsyn før dere mistet alt håret. Det holdt? Ja, du ser jo det. Det ser ganske bra ut her, ikke sant? Men neste gang du ser oss, så blir det med cowboyhatter. Så da må vi skifte stil. White joke and grand. Ellers så har jo Levi begynt her med å kompensere. Det tror det faller ned derfra og dit. Ja, korrekt. I den neste låta deres, Happy Judgment Day, så synger dere om at hver dag ser ut som en julaften. Eller som juletid omtrent. Det sånn å være rockmusiker I Norge? Hvis du legger godviljen til og opp med humøret, så det sånn, ja. Da får dere holde humøret oppe I neste låta. Takk. Make it through the whole time, yeah, man. Happy Judgment Day now, baby.
There's absolutely nothing to it. It's just a new way of life. Pain is in a nuclear rage. I want you to be my wife. If we are still together, love talking on the ground. So don't be heartbroken when I let whatever comes around. And happy judgment day now, baby. You're twisted fine. With fireworks and homemade wine. Every day is like Christmas time. Time. Well, I'll be just my dream.